Gikk det bra, eller? God morgen fra Finnemarka. Håper du ser meg inne der. Ja, da er kaffevann i gang. Det blir digg med kaffe. Jeg har... Det er ikke det samme altså, men det er likevel ikke så gærent. Jeg har pulverkaffe. Det er mye enklere, synes jeg, når du sover i telt på vinteren. Men skal man få det til å smake, da? Og der koker jammen med kaffevann også, gitt. Det var leit. Det er jo så lenge siden, så jeg husker ikke hvor mange sånne jeg skal ha opp igjen. Vi bare prøver. Skjeier. Sånn. Ja, men så. Ja, ja. Lenge siden jeg har drekket pulverkaffe, så kanskje jeg blir skikkelig skuffet. Kan hende jeg blir skikkelig skuffet. Hallo. Tidligere turer, vet du, så har jeg jo bare filmet med mobiltelefon, og da har ikke et duk-greiene her vært noe problem. Men med sånn kamera med linse og greier, så er det litt mer sånn styr, altså. Det blir dugg på den linsen hele tiden. Det har blitt sånne linsepusser. Og det som er kjipt da, er når du står liksom ute i sporet og skal gjøre det der, og så finner du ikke ei fille, så må du begynne å bruke ullgenseren, og det blir fint. Nått. Det er en del av den jobben man legger ned for å lage og legge ut videoer, sånn at dere kan få se dem. Derfor er det hyggelig, altså. Hvis dere legger ned meldinger og abonnerer. Det viser også at det vi gjør er noe dere der ute synes er ordentlig. Så abonnerer dere ikke, så vurderer det. Det har vært ordentlig koselig. Det setter vi pris på. Men nå skal jeg smake på denne kaffen her. Ja, ja. Skal vi ta opp her litt av skjeit, eller? Og litt tynn. Ja, vet du. Og så må vi jo ikke... Det er utrolig fort det blir rotet i teltet, altså. Jeg tenkte liksom at nå, denne gangen, så skal jeg jammen klare å prøve å holde det en sånn noenlunde i orden, men nei da. Tar frem det ene og etter det andre, og så bare flyter ut til slutt. Men vi har ikke på tur med friluftsamatøren uten en sånn en. Det er en ekstra god morgen med nå. I hvert fall nå som det er vinteren, så er det steinhard og kald og god. Lille. Dette blir en fin morgen, tror jeg. Tenkte jeg hvis sola dukker opp, hadde det vært fint også. Det satser vi på. Jeg tror ikke det er så mye kaldt heller. Par minus.
5 minus. Det ikke så verst. Beklager snufsingen. Da er det standardfrokost da. Havregrøt, men jeg gir ikke å koke den. Jeg tar den tørr med varmt vann på. To sånne påser pleier å være greit. Og så må man ha sukker på. Ja. Hvor vannet? Såpass. Helt nydelig. Ser du nå? Enkelt og greit og godt og næringsrikt når du skal bruke kroppen. Jeg tror jeg faktisk må ha enda mer. Ja, da er det mer væske til. Og mer sukker. Oi, det er bra. Ofte når jeg er på disse turene her alene, så gidder ikke jeg å ha med masse sånn der bacon og pyttepanner og skal lage eggrør og... Det er kjempekoselig det, men det er liksom litt mer trivelig å lage sånn når man er flere. Og ofte når jeg er på disse vinterturene, så skal jeg gjerne gå en dagsetappe. I dag skal jeg jo bare hjem igjen, det er ikke så langt, men da synes jeg det er greit å ha sånn noenlunde enkle greie morgenrutiner, så man ikke bruker så lang tid på det. Så kan man kose seg med skikkelig god mat når man er flere på tur. Det synes jeg er ekstra trivelig. Ja, vi får se hvor insane med snø det er. Det er snø opp til livet her, vet du. Skulle gjort uten ski, hadde den slitet seg ut. Det blir masse blå himmel her, altså. Dette lover bra for en kjempefin hjemtur. Heldig. Deilig.
Da vi klar, da. Til å gå ut i solskinnet. Fy flate, så fint. Dette er eventyrland, altså. Ja, hvis du ikke får lyst til å ta deg en tur ut nå, da vet ikke jeg, altså. Helt utrolig flott. Fy flate, så fint. Ja, nå skal jeg kose meg på veien tilbake, altså. Det er helt nydelig. Du har ikke lyst til å rusle hjemme ut, du har bare lyst til å bli her. Fantastisk, fantastisk. Det grisen så deilig der. Jeg måtte kaste meg litt høye, og når du kan hive lua, da begynner det å bli deilig. Kjenner jeg faktisk sola varmer, altså. Dette er helt genialt. Fytte grisen. Altså, så sinnssykt fint som det er. Dette er sånne der postkortbilder, altså. De sa, her skal jeg bare brenne fast på netthinna, sånn at jeg kan ta det fram. Når jeg ikke befinner meg her, men på et kontor, for eksempel. Fytte katta. Åh, nydelig. Ja, folkens, da er turen straks over. Det har vært en nydelig tur i Finnemarka. Herlig, altså. Så hit skal jeg ta med gutta mine. Det kommer til å bli helt kanon. Kjempeflott. Trenger ikke å dra langt inn og være her før du føler seg at du er langt ute i Ingemannsland. Kjempeflott, altså. Helt fantastisk. Ja, men da skal du takk for følge. Og husk å abonner, da. Det setter vi veldig pris på. Det motiverer oss til å fortsette å lage disse turvideoene våre. Kjempeflott. Takk for å ha det godt så lenge. Hei, hei.